hjertelig Velkommen til Radio Nordre Media. Nei, det skulle være hjertelig Velkommen til Radio Nordre. media. Wow! Nå fikk vi det til. Ja, da fikk vi det til. Nå er vi gode, vet du. Og denne gangen med jingler og i stedet for det. Du. Jeg synes det var gode, jeg. Du. Ja. Og det var godt å være tilbake. Men egentlig så skulle jeg ikke være i dag, siden det er påskesøndag. Det er påskesøndag, ja. Det er påskesøndag. Det er påskeonsdag. Det er påskeferie for oss som går på skole i alle fall. Og noen som jobber. Og i morgen er det skjærtorsdag. Og så er det langfredag. Ja, den dagen pleier å være veldig lang. Derfor lang. Hva med lørdag? Dagen er lang, vet du. Og derfor lang. Men hva med lørdag? Er den lenger? Ja, jeg føler at lørdag er lang siden å vente meg på å få påskeegget. Det er liksom lørdagen er alltid lang. Nei, du påskeegg. Du var på torsdagen. Påskeegg skal du få på påskeaften. Nei, på torsdagen. Du, Leander, får det på torsdag, mens Mathias får det på søndag. Jeg fikk det Nei, jeg får på lørdag. Fikk det på mandag, jeg. Ja, men man skal ikke ha det da. Man skal få Det var litt fint der da, skjønner du. Den er på en måte lørdagsgodtet samtidig. Da. Altså, der jeg pleier å reise til Dirkelbotn, der er sånn at ingen får lov å gå rundt med påskeegget før lørdagen etter middagen, siden da, som at det er fair for alle. Men du, Leander, skal du på den leiren? Nei, det skal han ikke. Du trenger ikke nikke denne gangen heller, for lytterne ser det ikke. Ja, men han sa nei for meg. Ja, Han sa det etter du nikket, Nei, han sa det før. eller samtidig. på en måte. Ja, men tenkte jeg at vi ikke skulle ha sending i dag på grunn av at det var ferie, og man tenkte at ja, da er jo mange bortreist, eller ikke har muligheten av forskjellige grunner, for eksempel at familien skal et eller annet. Men jeg tok fly hjem fra Syden, og så reiste jeg tilbake i kveld. Nei. Ja, trodde vi så på. jeg måtte ta og avbryte et skikkelig livshemmelig oppdrag som skulle redde verden. Men jeg kunne bare sette pause på til i morgen, liksom. Ok. Det er liksom. Så du tar sjansen på at verden overlever ut som det hemmelige oppdraget ditt? Ja, jeg tar taxien til Helganes i kveld etter sendinga, jeg. Jeg trodde ikke du hadde råd til taxi. Nei, de spanderer jo, det er jo. Jeg skal redde dem, og da spanderer de taxi på meg. Åja, men det er jo bra. Men flyet må jeg betale selv. Har du råd til flyet? Jeg bare sier at jeg skal redde verden, og da går jeg rett inn. Ja. Du hopper på flyet? Det skal jeg si neste gang vi skal på ferie. Ja, jeg hopper på flyet, jeg skal redde noen. Nei, jeg tar og gjemmer meg. Da må man jo ta og gjemme seg i det bagasjerommet, vet du. Sånn. Ja, du hopper opp i en koffert. Ja, og det skal være sånn man kan åpne fra innsida. Og da sitter man i den, og venter på at de har hevet deg inn. Og når de har lukket igjen da, så hopper du ut, og det er full party. Men er det sånn at hvis flyet skal liksom til Nord-Norge, og så skal du til Bergen, så tar du flyet til Nord-Norge, og så hopper du av flyet. Hvordan skal du da komme deg ut av kofferten? Og jeg er i lasten. Og Nå må dere ikke tenke sånn koffert her, altså. Ja, vi sitter i koffertene. Nei, vi sitter i en sofa. Ja, altså. På. Så du skal hoppe opp Ja, eller gjemme deg i en Samme det. sofa på flyet? Nei, det er ikke plass til en sofa der. Jeg tror den veier litt mer enn 10 kilo. Han sniker seg inn når all bagasjen er nær, så bare åpner døra og sniker seg inn. Nei, det er 20 kilo som er maksen. Men jeg tror denne her går utenfor det også. Jeg tror du veier mer enn 20 kilo. Ja. Jeg må nok betale litt ekstra der, ja. Det er noe sånn. Bare Nei, men du, man hiver seg på rullebånd når de snur seg. henger på hjulet, du. For jeg har sett alle rutinene til de hvordan de gjør det fra de tar og kjører ut ifra der man mottar koffertene til de putter det inn i flyet. Det er at de tar Nei, jeg må ikke dele rutinene her, da. Da går det galt. Jeg håper du vet hva du holder på med. Ja. Men hva var det du skrev på programmet? Ja, nå kan vi jo ta og starte. Og da blir første ting på programmet Nordre Nytt. Ja.
jingle må soleklart komme over her. Det er ikke til å bli pinlig. Jeg har redigert denne episoden skikkelig, så da går det fint. Ja, du skal redigere den, men samtidig har du redigert den. Ja. Det kan være at nå snakker vi inn i fremtiden, sånn 100 år frem i tid. Hvor gamle er vi da? Jeg er 117. Jeg er 111. Snart 112. Jeg tror ikke jeg lever om 100 år. Jeg tror vi går videre i programmet, før vi har snakket oss helt ut. Men på Nordre Nytt i dag, så er det jo filmkurs. Starter jo, det blir vel allerede ikke denne søndagen som kommer. Ikke første påskedag liksom, men søndagen etter det. Så om litt over en uke, så starter filmkurset. Søndag et eller annet april. Det er første søndag i april. Ja, første søndag i april. Jeg vet ikke hva dato det er da, men... Det er film ut. Ja, det finner dere ut. Dere som... ikke dere, men som dere som ser på. Nei, hører på. Hører på, ja. Eller ser på en måte på YouTube. På YouTube så er det bilder, og da ser de på bildet kanskje. Ja. Men de ser ikke oss. Det er ditt ansvar å fikse den filmen. Med plakaten over datoene. Ja, hvis jeg gidder å putte det på. Ja, du må gidde det. Det kommer ikke langt i livet hvis du ikke gidder noe. Ja, jeg kan putte på plakaten sånn, poff! Ja. Det er veldig pinlig hvis den ikke kommer opp nå. Men uansett. Videre. Det gir ikke noe mening for dere som hører på. Hva er det Hva vi skal lære i dette kurset? Er det hvordan man lager en film som koster 1 million kroner å lage? Nei, vi lærer oss å lage en film fra A til Å på 4 uker. Med ganske så lite budsjett. Så å si, ja, praktisk talt ingen budsjett hvis du har utstyr fra før. Det er ikke som å ha et lite utstyrsbudsjett da. Men man kan gjøre det med aller meste. Men vi skal nok bruke Canon EOS 70 det. Vi kommer mer tilbake til videokvalitet og den slags greier litt senere i podcasten. Så. Folk stiller store krav til kvaliteten på en film. Den skal ikke være litt kronglete, den skal være helt krystallklare på bilder, og lyden skal være gode. Ja, men Leander, du sier ikke så mye. Nei, jeg har ikke så mye å si. Nei. Og så... Vi kan jo snakke om litt forrige episode. Kanskje du tar og presenterer hva som skjedde da? Når det gjelder kvalitet og sånt. Snakket vi om det i forrige episoden? Hvilken episode da? Radio? Ja. Radio 100? Det var det som var forrige onsdag. Vi kunne hette Radio 100 og nå. Radio 100 Media. Nei, men Radio 100 og nå. Ikke Radio 102, men Radio 100 og nå. I stedet for å diskutere navnet, så kan vi diskutere kvalitet. Ja, men... Om det var bra kvalitet? Det var det ikke. Nei. Behovet for innholdet var dritt. Kravet til kvalitet. Så Nei. Det var vel lav lyd? Ja. Gode lyd. Nei, men nå snakker vi om forrige episode. Hva du må kalle det? Åja, det var det? Ja, du må ikke spoile mer. Jo. Nei. Men... Dere avspurte langt, og så skjønte jeg ikke at dere kom tilbake. Det er derfor vi har de jinglene. Da. Og ja, sist gang så ble lyd... En ting var at vi tok opp i MP3, og så ble den kommet til enda mer MP3, og så, ja, noen ganger, samtidig som at lyden var veldig lav og måtte normaliseres, som at den ble høy nok til å Og så markerte jeg 5 eller 10 sekunder om gangen for å få lyden høy nok opp, og noen ganger gikk den for langt opp, noen ganger jevnet den seg ut og ble for lav igjen. Og så var det ofte at det gjorde at av så bare smalt inn masse forskjellige lyd som var gjenspeiling av noe annet som ble sagt, eller... Så lyden tok seg ikke så fint ut hele tiden, men det høres ut som det er en sliten mikrofon med boken når jeg klarte å få resultatet til å bli sånn som da. Det ble bra i forhold til den lave lydstyrken vi hadde på opptakene. Ja, selv om opptakene er relativt gode, men det var litt at vi feilet litt med at den hadde litt for lav lyd, men nå er den på auto. Og så har vi den på et stativ. Og nå... Den lyden er mange glad i. Det må man snakke om en gang. Lyder vi er glad i. Ja. Det er en av de som er på toppen. Det er når man åpner en
brusboks med brus eller energidrink. Det er digg. Nå hadde jeg kjeften full, så det var litt vanskelig å si noe akkurat da. Spesielt når det er drikker man har det. Det er jo ikke like mye på mat. Men jeg tror faktisk at vi bare kan hoppe videre til neste spalte. Neste spalte. Neste spalte blir dagens tema med film og filmkvalitet. Da skal vi snakke om det som ble spoilet. Og gjerne snakke litt og sånt. Kanskje ble spoilet hva tid da? Nei, men liksom bare snakke litt over, vet du. Ok. Ok, og da er jeg klar for dagens tema. Og dagens tema, hva er det, Leander? Kvalitet Og på på film? film. Ja. Det er bra at du var innøvd. Skikkelig godt innøvd. Når jeg drikker, så betyr det at dere må si noe for å følge tida. Ok. Ja. Ja. Jeg tror man må si litt mer enn ja. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Men hva skal vi si når du drikker? Nå drikker Mathias seg eller så mye energidrink at han blir helt hyperaktiv. Nei, jeg blir ikke på energidrikke. Men noe av det som er viktig med film, det er jo selvsagt lyd er veldig viktig på film. Og da kan du si litt om det kanskje, Sindre, som spesifiserer deg innenfor lyd. Det kommer helt an på utstyr man bruker, om bildene blir så fine. For hovedregelen er hvis kameraet koster under 4000, så er det produsert eller satset med komponenter som er så billige og enkle at kvaliteten blir ikke så gode, bildene blir fort kronglete. Og digitale bilder og digital lyd, den er fikset på i bitene. Det er derfor vi tar opp programmet her med høye bitrate. Sånn at vi ikke komprimerer lyden for mye. For med den komprimeres, mer er den fikset på, og mindre blir det igjen. Og da begynner S-ene å klinge, og bildene når de digitale begynner å komme skygger som ikke skal være der. Og det enda, hva synes du er viktig for å få en film til å ha god kvalitet? Bildene er viktigst for meg. Ja, at de er skarpe og sånn? Ja, og at det ser ut som du er der du blir filmet. Ja, og for at det ikke skal bli kornet og sånt. Jeg kan prøve å ha et lite kjapt gratis filmkurs for dere som hører på nå. Og det er, for å få god bildekvalitet, så må man ha mye lys. Hvis man ikke har mye lys, så må man bruke ISO, som er en ting som gir deg lys, som er på kamera. Man har ISO, blenderåpning noe tid. Og hvis man må ha høy ISO, så blir det ofte mer kornete bilder. Men bildene blir lyse. det som skjer da er at kameraet det gjør bildene den får inn fra før lysere, sånn at svart blir fort grått og rødt blir fort rosa, men det blir ikke så mørkt. Ja, og putter ikke direkte på et filter, men ISO, blenderåpning, lukketid er 3 ting man må bruke veldig godt i hop. Og på film så må man ha tommelfingerregelen med at lukkertida skal være dobbelt av FPS-en, og standard FPS, eller bilde per sekund, er 25. Og da skal lukkertida være på 50, eller det nærmeste man kommer der. Og da må man justere blenderåpning og ISO best mulig etter det. Hva med at kameraet står på auto, sånn at dette går av seg selv, men den gjør som et kamera jeg har, at jeg kan sette på fargetemperaturen om det skal være på varme farger eller kalde, da er det outdoor eller indoor. Ja, nå er det litt balanse, men det blir ikke alltid like bra. Noen steder så fungerer det. Men man bør egentlig ta custom white balance, og da, det man gjør da, det er at man har et hvitt ark, som man holder foran ansiktet til den man skal ta og filme. Eller den holder foran ansiktet ditt for den der. Så tar man bildet i filmmodus på
70D så er på 70D og bedre kameraer. De har en sånn bryter som man tar fra foto til filmmodus. Og etter det så tar man og går inn på white balance-innstillingene og tar på custom white balance og setter white balance på det bildet som man tok. Og da tar han hvit utifra sånn som det der. Og da blir det med en gang rett som at sin hvit blir forskjellig utifra hva type lys man er. Om man er ute eller om man er inne, om det er veldig lyst inne eller om det er veldig mørkt inne og sånt. For å gjøre det for avansert så er det et triks at man ikke nødvendigvis bare har godt lampelys der man er, men at man får godt lys inn vinduene sånn at det ser fint ut på bildene, at ikke kameraet blir blendet eller det blir for lys, det blir for mørkt. Ja. Ofte er lys fra vinduet, så erfarer jeg at enten så er stålampa der lyset lyses oppover, eller lyset kommer fra vinduet, fra sollyset rett på siden, men i en vinkel som gjør at fargene kommer tydelig fram. Det er min erfaring med at et kamera som bare koster i underkant av 3000 i 2009, det klarer å lage gode bilder, det blir ikke kronete. Ja, sånn i dag så hvis man vil ta og filme, så bør man egentlig satse på speilrefleks. Hvis man ikke tenker sånn kjempeprofesjonelt med veldig enkelt YouTube-bruk, og ikke vil ha sånn at det er litt avanserte innstillinger med alt der ISO og blenderåpning og sånt, så er Canon 600D, eller de der som har 2 siffer bak seg fra Canon, altså 3 siffer alt i alt. De er ganske enkle, og de har ganske grei bildekvalitet, men hvis du vil ha litt mer profesjonelt, så bør du sette på 70D og de 2 sifra kameraene, for der kan du justere på blenderåpning og lukketid og sånt på filmmodus. Og så hvis du bare kjøper deg et godt objektiv, altså linser, så kan du få veldig god bildekvalitet ut ifra det. Og hvis du har veldig mye penger, for eksempel en bortskjemt pappagutt eller noe sånt, som bare spør om alt mulig å få det. Eller bare en som har masse penger på lager. Ja, eller at du har en god jobb og vil satse enda mer. Så har man der Canon 5D og 1D og alt mulig sånt, som er enda bedre igjen. Og så kjøpe en ganske gode linser. Gjerne opp i mellom 10 og 20 000 linser. Man må jo bruke forskjellige linser etter hva man gjør. Det finnes så mange håndholdte kompaktkameraer, filmkameraer, som koster mellom 4 og 6 000. De tar veldig fine bilder, og de tar god lyd. Det er lettere å holde og gå rundt med enn speilreflekskameraene eller de fotoapparatene. Ja, men det første, man må ikke tenke at det skal være hendig å ta med seg rundt omkring overalt. Det skal være noe som gjør jobben bra for deg. Hvorfor da gå opp for et fotoapparat i stedet for et filmkamera når man skal tenke på jobben som blir gjort? Ja, speilrefleks har tatt over veldig mye til filmkamera. Og så dumpes prisene til de håndholdte kompaktkameraene. Kvaliteten blir jo bedre etter hva videoen eller filmen viser. Om det er bra, så blir kvaliteten bedre. Ja. Hvis det er dårlig video. Hvis det er bilde av en sofa hele tiden, for eksempel, så blir jo kvaliteten dårligere enn hvis det sitter folk her og snakker. Hvorfor det? På grunn av at da bryr ikke de som ser på så mye om hvordan det ser ut, bare innholdet, og da tar de mest oppmerksomhet på hva som skjer, og da blir det morsommere hvis det er morsomt, eller spennende hvis det blir spennende, og da blir det bedre kvalitet ut av seg selv. Og hvis du skal lage slow motion, så bør du ta opp FPS-en, så høyt du egentlig har muligheter, hvis du vil ha skikkelig god slow motion. Siden det er jo bilder per sekund, dette her, men når man tar i slow motion, så blir jo alt for lenge, og da må man ofte ha flere bilder innimellom, vet ikke? Og så blir det veldig fort unaturlig. Det som gjøres når man setter ned hastigheten på film, det er ikke at det blir flere bilder innimellom, for det er like mange bilder, men skiftet mellom bildene, det blir
Det tar lengre tid mellom hvert bilde. Men Og for i at, ett sekund i vanlig hastighet så er det veldig mange bilder som byttes mellom for å få den fine bevegelsen. men for at man ikke skal ha sånn hakkete, ofte så blir det fort litt hakkete når man tar i slow motion. Og det er på grunn av at den plutselig mangler noen bilder. Eller at man putter inn sånne kunstige bilder som heller ikke er særlig bra. Det er ikke kunstige bilder som kommer inn, men Ja, men den legger inn noen ganger. Det kan man gjøre i skikkelige programmer. det er i tilfellene det skjer. Det har jeg sett på profesjonelle filmer der de bruker skikkelig utstyr, men det er at bildene blir hakkete sånn som de filmer. Det er kanskje direkte lampelys som ikke viser på filmen, men det slår seg ut sånn at når det går fram, så går det i hakkete. Men du ser ikke så lett i vanlig hastighet, men når du setter ned hastigheten bitte litt, så begynner du å se at det kommer skygger, for i alle bildene i et vanlig sekund, der er det mesteparten skygger. Men alle filmer og sånt, de har en spesiell framerate per sekund. Og plutselig så må de forlenge det, og så har de ikke nok bilder til det. Og da lager de bør ha flere bilder da. Og derfor bør man sette opp FPS-en så høyt som man klarer hvis man vil være skikkelig treg og vil ha skikkelig god slow motion. Hvis ikke så blir det ikke smooth. Hvis du tar opp i 25 FPS, så bør du i alle fall ta det inn i After Effects og tukle litt med det der, men det beste er å ha oppi 100-200 FPS fra starten. Og hvis du vil ha slow motion, så bør man egentlig bruke GoPro i stedet for speilrefleks. Fordi GoPro, de kan selv om ha like god bildekvalitet, siden mange må man ta ned HD-kvaliteten fra 1080 til 720. For jeg vet ikke helt hvorfor, men de støtter det ikke bare. Men GoPro, de kan ha veldig høy FPS, men enda like god bildekvalitet, siden de er laget til litt sånn type ting. Kvaliteten har ikke ofte bare med å si med bildet. Det går an å ha bra bilde og bra lys, men fortsatt dårlig kvalitet på grunn av for eksempel at kameraet rister, eller for at det er kjedelig det du ser på. Ja, man må ha et godt manus i bakgrunnen og vite veldig sånn, ha god plan på hvordan man Det skal. hjelper ikke så mye med et godt manus hvis rommet man filmer inn i ser helt bomba ut. Nei, men hvis du for eksempel folk setter på en YouTube-kanal på grunn av at kvaliteten er bra og videoen er kjedelig. De ser det på grunn av at videoen er kjekk, videoen er kanskje morsom, og kvaliteten er bra. Og det med rommet som man filmer i, så er det veldig rett det der med at hvis du filmer en scene der for eksempel noen sitter med et bord og spiller et spill for eksempel, så bør man ta vekk alle mulige slags forstyrrende elementer, som ting som er unødvendige, som egentlig ikke skal ha noe å si, og Eller kan gi uryddighet. Man bør ha det liksom. Eller legge mindre vekt på det, for eksempel at man har kamera i en vinkel som gjør at ja, det ser veldig rotete ut i bakgrunnen, men det viser ikke så tydelig i forhold til bordet og det brettspillet og de to som spiller det som Men man bør ikke ta og når man planlegger, så bør man ikke planlegge ok, vinklet her, de skal gjøre som at man filmer minst mulig det rotet. Man bør rett og slett bare rydde vekk det rotet som blir forstyrrende elementer og blir uro og sånt. I stedet for at man må liksom... Det er akkurat som at de gangene man har et speil et sted, så vil man ikke ha kamera på speilet. Og derfor må man ta liksom sleipe vinkler for å unngå speilet. Hvis man bare kunne fjerne speilet, så hadde det gjort mye bedre. Hvis man ikke har plass til å rydde i det rotet som forstyrrer på filmen, så har man ikke nok plass til å lage en film. Men da hiver du bare alt du kan ut av huset. Så lenge ikke naboen kommer og stjeler det. Men det er masse mye forstyrrende elementer du kan fjerne. Hvis for eksempel du filmer noen spiller, så er det helt stille, så er det jo bedre kvalitet, for å si det sånn, hvis du legger til musikk i bakgrunnen, eller noe sånt, så blir kvaliteten bedre. Men fordi kvaliteten har ikke alltid seg med lys og bilder, men det er jo det mest betyr. Men kvaliteten kan bety andre ting. Og her vi sitter nå, her er det jo veldig masse border rundt omkring og sånt. Og det var flere ganger filmet, og så har det vært litt i veien med noen border og sånt, og da måtte man flytte på de for å få det litt mer smooth. Legge deg ut av kamera. Det ene bordet som er bak dere, det har vi mange ganger måttet flytte for å få plass til kamerastativet til å filme fra den vinkelen når vi skulle ta opp julekalenderen. Ja. Filming tar mye plass da. En film blir
alt etter hvordan man lager den. I mange filmer så vil det jo ta seg fint ut at det er rotete hvis den filmen handler om noen som ikke klarer å holde orden rundt seg, men det kommer helt an på hvordan rotet ser ut. Ja. For eksempel TV-en oppå buksene, det kommer jo til å se veldig rart ut. Det må se litt realistisk ut at det kunne vært et tilfelle hos den type folk som filmen handler om. Nå er det tid for den nye spalta vår, som heter Dagens godbit. Og Leander skal nå være Magnus Carlsen, som er en kjent sjakkspiller. Da er det klart for en helt ny spalte, som kommer til å bli en fast spalte, men med forskjellig innhold, som heter Dagens godbit. Nei, ikke sånn godbit. Det var en annen type godbit. Ja. Det er du, Leander, som skal være... Men første, dette er liksom det er den nye spalten, men i spalten i dag så skal vi leke noe som heter besøk av hvem. Hvem? Ja, Hvem er hvem? Hvem er han som har tatt over for Kim? Det er du som skal være... Hvem, Kim? Leander, det er du som skal være en kjendis, men du skal gjette deg frem til hvem det kan være, og så er det Mathias som skal stille deg spørsmål som du skal svare på, og så finner du ut etter hvert hva kjendis dette her er. Ok. Og det må ikke bli sånn her, ja, en mann? Vi spiller ikke 20 spørsmål her heller. Men kan jeg liksom si... Er det fra dyrrike eller planterike? Det er ikke sånn, liksom. Nei, men nå må vi komme til saken. Men, nå forklarer jeg her. Vet du hva? Vi driter rett og slett i tidspunkt eller sånt. Jeg vet hva jeg holder på med. Det er mer sånn, du skal late som at du vet hvem du er. Og så, vi sier, ja, sånn i ferie så var jeg på hytta på fjellet. Var du det, altså? Mathias, ikke bruk så lang tid på eksemplene. Jeg tror det kjekkes at vi bare for at det ikke blir ja-nei-spørsmål. Ja. Det er ikke sånt, men du skal liksom da må du putte inn at dette holder du på med, selv om det faktisk ikke er det. For eksempel, om du er kongen, så viser jeg at ja, jeg har jo mitt eget talkshow. Og så, ja, så har du det? Det visste jeg ikke, liksom. Så dere tar poenget. Ja. Og da, ja, hjertelig velkommen til I kveld med hvem, og her, vi har en veldig stor gjest hos oss I kveld. Velkommen. Jeg har ikke lunket meg over og glemt ut hvem jeg er. Og så ikke nikke, du må snakke. Ja, det var kjekt at du ville komme her, sånn. Men var det vanskelig å få tid til å liksom komme her? Ja, det er ganske travelt for meg. Ja, sånn, hva er du så travelt opptatt med da? Nei, jeg har jo masse konserter. Har du det? Det visste jeg ikke. Ja, hva type konserter er liksom dette her? Jeg visste ikke at du holdt på med det. Nei, konserter. Er det små eller store konserter det er snakk om? Ganske små. Ganske små, ja. Er det sånne som veldig få I Haugesund vet om? Ja. Ja, men har du noen andre hobbyer, liksom? Eller? Ja, jeg liker å kjøre motorsykkel. Ja, det visste jeg heller ikke. Men hvor lenge har du holdt på med dette her? 5 minutter. I 5 minutter, Det ja. var en time cirka siden jeg begynte å kjøre. Ja, så den er ganske ny, den der motorsykkelen din. Ja. Er han stor eller liten? Han er ganske liten. Den var ganske liten. Er han mindre enn deg? Er det noe talenter du føler at du har, liksom? Føler at det er noe du er ganske flink I? Å danse. Det tror du er flinkere. Jeg tror det er andre ting du er flinkere I, da. Spille sjakk. Det er jeg ganske flink I. Sånn, tror du at du har vunnet mot meg I sjakk? Ja. Yes, ja. Ja. Jeg Hvor ofte spiller du sjakk? hver dag. Hver dag, ja. Og ja, hvor lenge har du holdt på med dette her?
siden jeg var ganske liten. Ja. Så ja, hvorfor holder du på med sjakk? Fordi jeg liker å være smartere enn alle andre. Og hva er det du heter egentlig? Magnus Carlsen. Ja, det heter du! Wow! Dette her kommer til å bli skikkelig Det var god i dette her til skikkelig slutt. kjekt. Dette var kjekt. Ja, En gang til, da. siden dette, du har jo vært med når du har gått på teater, så lærer du litt sånn, og så blir det enda mer improvisasjon. Improvisasjon er det kjekkeste jeg vet. Det er så gøy. Sa du inn på stasjonen? Nei, ikke improvisasjon, men improvisasjon! Skal vi en gang til, eller? Du, men det er bare en god bit dagen, dessverre, men Vi tar det i neste episoden. eller episoden etter det. Vi kan ha det annen Jeg er så glad i episode. sjokolade, skjønner du. Eller hver episode hvis vi får tid. Det spørs om vi får tid på det i... Ja, dagens godbit skal være litt varierende. Men da tar vi en ny godbit neste episoden. Ja, det er en annen type godbit da. Og jeg vet hva det er, men dere vet ikke hva det er, og dere vet heller ikke. Nå peker jeg på zoomen, men da mener jeg liksom dere som hører på. Men etter det en gang så kan det være at vi tar tilbake til besøk av hvem? Ja. Nei, eller besøk av Kim. Vi skal besøke av Kim, folkens. Wow! Det er en kjendis, eller han Kim? Ja, Kim er veldig stor kjendis, spesielt i Bergen. Bergen. Er det Kim Larsen du tenker på? Nei, det er sånn folk sier liksom Camp Kim! Altså, det er veldig typisk sånn. Men i stedet for å tulle sånt, det blir litt kjedelig å tulle på akkurat den måten. Skal vi videre i programmet? Ja, vi kan hoppe til neste spalte. Da blir det dagens visdomsord, og du husker hva det var? Jeg må bare finne det, sånn at jeg husker eksakt hva det var. Her. Og vi trenger ikke være så strenge med oss liksom, så holde oss til programmet liksom. Det er den jeg kommer til å lede oss litt igjennom liksom. Det er gøy når man kan ta og slippe å ta ut litt, det er da det blir gøy. Og neste spalte er visdomsordet. Ja, og dette her er Leander sin spalte i dag. Det pleier å være Ruben sin spalte, men han er dessverre ikke blant oss. Han er ikke død, men Han er på ferie. ja, han er på hyttetur. Eller så lyr han, og egentlig bare er hjemme og spiller Civ. Vi håper han er ærlig, sånn at Ja. han gjør noe Han nyttig. pleier å være ærlig, han. Nyttig å være på ferie. Ja, vi er jo på ferie òg, men vi er i kirka. Ja, vi er i Nordre. Nordre misjonsmenighet. Finner du visdomsordet du skal ha? Og visdomsordet er folk som tror de vet alt, er veldig irriterende for oss som faktisk gjør det. Og kjenner dere noen som faktisk er litt sånn at de tror de vet alt, men de vet egentlig ikke alt? Jeg kjenner for mange av dem. Ja. Og så klager de på meg fordi jeg gidder å gjøre noe, og ser de at jeg kunne forandre alt i hele verden. Men jeg har sagt til deg, når jeg gidder det, så skal de få være med på det. Da får de kalde føtter med en gang, for de vet ikke hva de snakker om. Leander, har du noen eksempler på noen sånne? Du har vel kjent noen som tror at de kan alt, og så har du vet at de ikke gjør det. Jeg vet at det er noen som tror de kan alt. Det er plagsomt når det blir så mange. Ja. Men hvordan er de, liksom? Det er sånn, liksom, hvis noen spør spørsmål, så er det liksom sånn med en gang. De svarer noe, så er det ikke vel. De svarer noe som handler om helt andre ting. Sier vi at det var feil, så sier de nei, det var rett. Det er som å snakke om bil, og så klarer de å forveksle gravemaskin rett inn i... Ja, jeg vet om en som er sånn, han tror han kan alt. Han sier liksom, jeg retter på folk hele tiden og sånt. Og med en gang jeg sier at, nei, du har feil der altså. Det er ikke sånn og sånn, det er sånn og sånn. Og så blir det bare feil. Diskutere i evigheter om det. Og selv om han diskuterer om det med noen for eksempel som kan akkurat at det er hans område, eller som at han skulle diskutert med meg om film, så er det sånn, selv om så tar han og liksom kverulerer seg frem til at nei, han har rett, han har alltid rett, liksom. Og det er litt slitsomt. Og så er det noen som ikke klarer å tenke selv, men de bruker andre til å tenke for dem, og når de sier noe, så stoler de på at det er rett, og så snakker de om noe som de egentlig ikke har peiling på, men som handler mye om det samme.
For eksempel så er det mange som sier at det er like bra med mobilkamera som de store speilreflekskameraene. Det er bare at de speilreflekskameraene det er så mye dyrere. Men i virkeligheten så bruker de 4000 kroner i året på en mobiltelefon de bare surfer på Facebook innimellom, i stedet for et speilreflekskamera som ikke koster mer enn 5000. Så mange som sier at det er billigere å kjøpe på delbetaling, fordi ett år så betaler de under 200 kroner i måneden. Men ganger de det med 12, så får de ganske høye sum. Og det er ofte at jeg blir sånn offer, sånn mellommann ofte, i en diskusjon. For eksempel at plutselig så er det to som mener at nei, det er rett, det er sånn og sånn. Det er jo sånn og sånn, siden Samsung har de og de fordeler, og så er det en annen som mener at nei, det er jo ikke sånn, det er jo helt fake, og så blir jeg sånn mellommann, så diskuterer de med meg, i stedet for at kan ikke dere to kverulanter bare møtes på midten og prate, som at jeg slipper å være som å løpe frem og tilbake. Det er fordi når jeg ikke kan mye om temaet de snakker om. Det er fordi de ikke kan så mye om det, og så trenger de andre å ha til stede for å vise at de prøver. Og der er det problemet mange har med hverdagen, at de orker ikke å gå på aktiviteter så ofte, eller de tør ikke å gi slipp på de aktivitetene der det har kommet inn noen som egentlig ikke passer inn, for de er redde for reaksjonene, og der er det mange som bruker folk som en mellomting og utsetter dem for den krangelen som de ikke kommer noe spesielt ut av. Ja. Jeg vet om noen som jeg mener vet alt. Ja? Er det folk som du er glad i? Ja. Det er vel slitsomt å være for mye med deg? Men det sier seg litt... Nei, fordi det liksom... Jeg får det ut av dem. De sier ingenting. De mener helt motsatt. Men jeg får det ut av dem. At hva det er. Sånn, for eksempel, når jeg ikke vet en ting, så spør jeg dem. Og så vet de det. Og da føler jeg at jeg vet alt. Men det er mange som vet litt om noe, og så har de lest en nyhet, og så vet de ikke at det er en kronikk eller et innlegg. Og så er mange av avisene dårlige til å merke, så nå ser jeg folk er veldig flinke på Facebook til å kommentere veldig kjapt. Det er bare et innlegg. De skriver ikke at denne nyheten er dårlig, eller dette her er jeg ikke enig i. De skriver dette er et innlegg, og det er en annen sin mening, og det trenger ikke være sånt. Og så er overskriften et drama som kunne skjedd, men så sitter de da og tror de vet alt om det der, legger det ut, og så får de klager når de har de rette vennene som er lei av at de legger ut de samme feilkommentarene om de samme tingene. Men det ser hvis noen legger noe ut på Facebook som sin mening, så skal du helst ikke si nei, det er feil. Men det er mange som er flinke der til å ta hensyn, og så skriver de skriver dette et innlegg eller det er en kronikk om en annen sin mening. Så når de forstår at dette her det har de egentlig bare tatt for seg ulempene med saken eller de negative sidene, så ser de ikke hele perspektivet på ting. Og det er ofte de som tror de vet alt. De tenker å ha større TV det er ikke nødvendig, for jeg har stor nok fra før. Og så er de flinke til å tenke nei, jeg har det jeg trenger i stedet for. Det hadde jo fint at den hadde vært større. Men så mange som sier at den skal være 50 tommer. Og så sitter de med TV-en, for han er for store. De visste ikke at de ikke trengte en så stor TV. Ja, og Leander, da kan vel du til å gjenta visdomsordet som en avslutning her? Bare stoppe telefonen. Folk som tror de vet alt, er veldig irriterende for oss som faktisk gjør det. Folk som tror de vet alt, er veldig irriterende for oss som faktisk gjør det. Og det var dagens visdomsord. Og jeg kan avslutte der og si at de som tror de vet at de sitter med teoriene, men vi som faktisk gjør det, vi har testet ut hvordan det fungerer. Vi kan si at ja, det skal være dårlig i teorien, men i praksis så er opplevelsen veldig gode. Ja.